Kaptein Smith, det Virker som jeg har valgt det perfekte sted. hva? Ikke en villmann å se. At vi ikke ser dem, betyr ikke nødvendigvis at de ikke er der. Vel, Da burde de kanskje rekognosere en smule og finne ut hvor de er. Hm? Hvis det er indianere her, så finner jeg dem.